Vi er ved inngangen til 1950-årene. Vannmassene fra Glomma dundrer uavbrutt ned Sarpefossen, slik de også gjorde for 1000 år siden, da Olav den Hellige kom seilende opp her med sine menn og bygde den første borgen ved fossen. Nå er fossen grunnlag for et bysamfunn på 13-14 000 mennesker, et bysamfunn i stødig vekst. Jeg tror alle som jobber her i Sarpsborg på en eller annen måte har noe å takke fossen og elva for. Det var opphavet til så mange av arbeidsplassene i byen, både direkte og indirekte. Selvfølgelig har mange flinke arbeidsfolk og dyktige ledere gjort sitt, men grunnlaget lå i den enorme naturressursen. På slutten av 1800-tallet skaper etterspørselen av papir grunnlag for celluloseindustrien. Tømmeret, som er råvaren, blir flyttet ned elva, gjerne helt fra Østerdalen. Energi hentes ut av den voldsomme fossen. Arbeidskraft er det nok av i distriktet. Med engelsk kapital og kompetanse står den første fabrikken ferdig ved Sarpefossen i 1890 og starter produksjon av tremasse, cellulose og papir. Den tar det historiske navnet Borregaard. Fabrikken vokser fort, og 20 år senere er Borregaard landets største industriarbeidsplass. Ved slutten av Første verdenskrig blir Borregaard 100% norsk eid. Nå utnytter fabrikken også avfallsproduktene til å framstille sprit, natronlut, klor, eddiksyre og andre produkter. Jeg begynte på Borregaard like etter den andre verdenskrigen. Da var det også satt i gang en stor cellulfabrikk, og i forbindelse med den et cellulspinneri. Det var en voldsom aktivitet her, og fabrikkene gikk døgnet rundt i perioder. Jeg kom rett fra folkeskolen, og mange som meg fikk all sin fagopplæring på Borregaard. På 50-tallet har 5000 mennesker sitt daglige virke på fabrikken. Et tilsvarende antall er i arbeid på Borregaards anlegg i utlandet. Sarpsborg var Borregaarden den gangen. Fikk du jobb på Borregaard, var du forsørget resten av livet. Det ble bygd boliger til arbeidere på Oppsand, og funksjonærboliger blant annet på Kullås. Borregaard var en stor, solid bedrift, og var selvforsynt med alt. Ved siden av Borregaard vokser det også fram annen industri. Byen vokser. Sarpsborg mekaniske verksted kan bygge skip på inntil 10 000 tonn. Byen er knyttet til omverdenen både med havna og jernbane til Oslo, og med direkte forbindelse til utlandet over Kornsjø. Bysentrum var veldig koselig, med masse små butikker, og torvhandelen var stor. Vi har jo et stort oppland med tune, hvor bønder kom til torget og solgte varer. Det var veldig godt utvalg i frukt og bær og grønnsaker, og det var kjøttbasar og fiskehaller, og du kunne kjøpe høner og egg. På torget fikk du det meste du trengte. Det er klart det var godt å vokse opp i Sarpsborg. For eksempel så var det feriekoloni for arbeiderunger. Og Borregaard hadde egen barnekoloni på Borregaardsarbeidernes feriehjem. Og så hadde vi jo fotballen da. Det var det store i Sarpsborg. Fotball om sommeren og ishockey og bandy om vinteren. Sparta var i lange perioder et av Norges beste fotballlag. Og det var byen stolt av. Men det var også andre idretter vi hevda oss godt i. Så hadde vi jo han Georg Johansen, norgesmesteren i turn. Alle sarpinger er båtgærne, og det er lett å komme til sjøen. Det var jo veldig fint å seile i skjærgården, men også motorbåter var det overalt. Og selvfølgelig fisking. Fisking og fisking.
Borregårdsarbeidernes feriehjem må jo ha vært et av landets største i sitt slag. Det lå ved Skjebergkilen, sarpsborgernes sommerparadis. Vi pleide mest å sykle til Høysand. Der var det badehotell og et stort friluftsbad som Sarpsborg kommune hadde bygd. Der var vi mye. Vanlige arbeidsfolk i Sarpsborg hadde også hytter. Så det å være ved sjøen var noe sarpinger satte stor pris på. Sarpsborg har jo en flott park midt i byen, Kullåsparken, som er en perle i seg selv. Det er et naturlig skogsområde med fin amfiscene. Det var her det skjedde på høytidsdagene. Sarpsborg er både en idrettsby og en arbeiderby. Bandy, ishockey og fotball, og tunge industribedrifter innen kjemi og papir. Det er bra med arbeidsplasser, men det var nok også et slags klasseskille mellom arbeidere og funksjonærer. Men 50- og 60-årene var gode tider for byen. Folk hadde det godt i Sarpsborg.